Det er helt fantastisk å igjen se så mye folk i Pride-paraden og her på torvet. Dere viser fram noe av det beste som jeg er glad i Trondheim. En by med mangfold, fellesskap og med kjærlighet og respekt for hverandre. Og dere markerer at det er det verdt å kjempe for. Tusen takk for det. Got a drip so cold it's freezing. If I wanna get on it, I'm gonna raise the ceiling.